Velkommen. Vi skal se på enda en teknikk for å kunne fastslå om to trekanter er formlike. Vi ser på de samme trekantene som vi hadde i forrige film, og der husker vi kanskje at hvis vi tok forholdet mellom alle de tre samsvarende sidene, og det var det samme, så kunne vi si at trekantene var formlike. Men vi kan også greie oss ved å ta forholdet mellom to samsvarende sider. Så hvis vi da tar 3 og deler på 1,5, 3,0 delt på 1,5, så ser vi at det er 2. Og så kan vi jo ta 4,0 og dele på den lengden på den samsvarende siden, 2,0. Da ser vi at det også er 2. Hvis vi i tillegg ser på vinkelen mellom disse to sidene vi har sett på forholdene til, og den er den samme i begge trekantene, så hvis vi kaller den vinkelen der for vinkel lille A, og den vinkelen her for vinkel store A, så hvis vinkel lille A er lik vinkel store A, da kan vi også si at disse to trekantene med sikkerhet er formlike.